Oppgave 5 er en ganske heftig oppgave som handler om grunnstoffet klor og klor sine mange oksidasjonstilstander. Og i løpet av oppgaven så skal vi innom antageligvis alle de oksidasjonstilstander klor kan ha. Det blir veldig mye på skjermen på en gang, men det er greit å ha alt sammen her også, men jeg tror det lønner seg for dere å kjøre dette her i fullskjerm for å få et bra bilde av det. Klor, spennende grunnstoff, et halogen, og kan ha oksidasjonstall helt fra minus 1 til pluss 7. Hvor da i begge de tilfellene så har det for så vidt fullt ytre skall, i og med at når alle de 7 elektronene er borte, så er det neste skallet fullt etter oktetregelen. Først skal vi starte med en standard elektrolyse av en natriumkloridløsning, og da vet vi at klorid blir til klorgass, mens det ikke er natrium som blir redusert, men derimot vann blir redusert. Det tar bort den hele kjapt sånn. Så 2 klorid blir til Cl2 pluss 2 E-, og det er altså stoffet A er klorgass. Den gassen den sørger vi for å ha i løsningen tydeligvis, for da tilsetter vi kvikksølvoksid, og så står det at det blir en sølvaktig væske som blir her. Nå er det ikke egentlig spørsmål om reaksjonsligningen her, og jeg er altså litt i tvil om den stemmer helt, men vi prøver med her med at klorgass reagerer med kvikksølvoksid, og så flytter det oksygenatomet plass, eller i oksygenionet, og binder seg til 2 klor. Vi får dikloroksid. Det er det som er den hintet her, da, 87 gram per mol. Det stemmer med dikloroksid, og det er den oransje gassen med kokepunkt 196 grader Celsius minus. Det er ett av flere kloroksider som kan dannes. Dette her er ustabilt og ikke særlig anvendelig, så vidt jeg forstår, men i hvert fall så gir det en mulighet for å få til en sølvaktig væske som må være kvikksølv. Jeg har en mistanke om at hvis du egentlig lar dette her reagere, så vil du få noen andre væsker enn kvikksølv, at du vil få noen sånn kvikksølvkloridgreier, men det er ikke spørsmål om reaksjonslignende i oppgaven, så da får vi heller la den gå. Så er det 2 veier for å få stoff nummer C fra den firkant A og firkant B, altså ifra klor og ifra dikloroksid. Og det dannes HCl i den første reaksjonen. Så vi prøver oss først fra den løsning A da, som er klor. Så ser vi hva som skjer hvis vi blander klor i vann. Den kunne ha vært med hydroksid også. Det er litt forskjellige muligheter her. Det står løses i vann, så derfor skrev jeg den ligningen her. Men det går også an å lage det samme stoffet med å la de klormolekylene reagere med OH-. Vi får denne hypoklorsylingen, eller underklorsyling, eller hydrogenhypoklorit. Mange gode navn på den her. Men dette her er jo da virkestoffet i klorin, kjente vaskemiddelet, som har kanskje det kjemiske stoffet som har reddet flest menneskeliv på planeten vår med sin desinfiserende virkning. Og den har blitt brukt i mye over 100 år. Den andre veien til hypoklorsyling eller hydrogenhypoklorit, det er å gå ifra denne dikloroksiden. Flytter litt på den, så får vi at den reagerer også med vann og gir oss det samme stoffet, men da uten hydrogenklorid som sidestoff, eller som sideprodukt, som vi kaller det. Så står det her at en C da er dannet, den varmes, og da står det at det dannes hydrogenklorid igjen som et biprodukt, og så står det at oksidasjonstallet til klor her skal bli pluss 5, og da når vi har oksidasjonstallet klor pluss 5, så tenker vi ganske kjapt på det stoffet her, som er da hydrogenklorat ClO, som er hypoklorit, og så har vi ClO2-, som er klorit, og så har vi ClO3-, som er klorat, og da er dette her en syre her, hydrogenklorat. Og i tillegg til hydrogenklorat så får vi danna HCl, altså vi har H+, og vi har Cl-. Vi ser her at her er det da klor som går fra oksidasjonstall pluss 1, noe går til pluss 5, og noe går til minus 1. Og da stemmer reaksjonsligningen der også forhåpentligvis. Så stoff D er altså hydrogenklorat. Og så skal vi over til, vi kan ta den først kanskje, den som skal til H. Vi lager H på 2 steder her. Vi ser hvordan det fungerer. Vi skal tilsette en sterk syre som katalysator. Det skal bli en eksplosiv gass. Det skal være et radikal. Molar masse mindre enn 100.
Og dette her er et nytt kloroksid som dannes. Dette her er nok en litt sånn forenkla reaksjon, men den er i hvert fall i balanse sånn noenlunde. Den er i balanse, tror jeg. Håper det. Med at hydrogenklorat da reagerer og blir til hydrogenperklorat, som er da altså klor med oksidasjonstall pluss 7, og så dannes det klordioksid. Og det er en litt, det er et spennende oksid, fordi at det er kanskje har like god desinfiserende virkning som hypoklorit, og er mer stabil over et større pH-område. Men det kan jeg skal ta med litt mer om det etterpå. Fra det videre, fra denne her stoffet D, som da var hydrogenklorat, så går vi videre og blander den med, eller tilsetter bariumnitrat. Og da skjer det en slags, ja, man kan kanskje kalle det en slags jonebytting da, at bariumnitrat pluss hydrogenklorat, det dannes da salpetersyre, det var det som sto, og så tar vi rett og slett det som er igjen, og det er da barium pluss klorat, og det er da bariumdiklorat, og den er et hvitt bunnfall, står det. Bariumdiklorat er et forholdsvis lettløselig salt, men jeg er litt usikker på at det står hvitt bunnfall, det er selvfølgelig avhengig av hvor mye vann det er i løsningen av forskjellig. Så tar vi den som går til venstre her først, H2C2O4 står det der, at som tilsettes denne her E-stoffet da, bariumdiklorat, det er altså oksalsyre som kommer fra rabarbra. Det er en etandisyre, altså en organisk syre med to karbon, og på hvert av de karbonatomene det er et COOH, så en disyre. Og da står det at det dannes bariumhydrogenkarbonat. Vi ser hva vi får det til å bli. Altså vi starter med bariumklorat, ja, som er en diklorat, for så vidt da, og tilsetter oksalsyre, og så får vi da bariumhydrogenkarbonat, og pluss den samme ClO, klordioksid, som vi fikk på H her oppe, og da stemmer det. Hvordan skal jeg tenke for å komme fram dette her? Jeg har ikke noe godt svar på det, den må egentlig bare prøve seg fram. Det er dette her med det stoffet her som er radikal, jeg tenkte jeg skulle si litt om nå, den ClO2. For hvis vi ser på den da, så må det være et kloratom med et oksygenatom på hver side. Og så ser vi at vi får et odde antall elektroner, for at klor har 7 i ytterste, og oksygen har 6 i ytterste skall. Det blir altså 19 elektroner totalt som vi skal plassere rundt. Det blir et molekyl som blir vinklet fordi at klor har minst ett ledig elektronpar. Hvis vi teller opp elektroner her da, så ser vi at klor har ikke mer enn 6 eller 7, egentlig 7 da, elektroner rundt seg, for det deler 2 og 2 med oksygen, sånn på en eller annen måte sånn. Det er flere forslag til struktur på det stoffet her, og det står at det er et radikal. Det er nok ikke helt riktig kanskje, men ok. Et forslag til struktur på det stoffet her, det er den som er her, og det er at det er oksygen da, med to ledige elektronpar på hvert oksygen, så ser vi at vi har klor som har et ledig elektronpar. Den streken her er et elektronpar, og det er også hver av de strekene inne her. Sånn at det er en dobbeltbinding til det ene oksygenet, og en enkelbinding til det andre. Og så kommer det der siste elektronet, altså det odde elektronet i tillegg. Hvis det hadde vært et radikal, så skulle det elektronet vært helt for seg da, på kloratom i midten her. Hvis det hadde vært et ledig elektron, altså et radikal elektron der, så ville vel den der ClO2 fort bindt seg sammen to stykker ved hjelp av de radikalelektronene og dannet en mer stabil sånn dimer, som da vil hete noe sånt som Cl2O4. Et annet forslag er at det er en slags sånn resonansstruktur, at det er to forskjellige varianter her. Da vil jeg si at det ligner litt på den strukturen som er i aromatiske forbindelser, som vi kjenner fra organisk kjemi. Men vi skal ikke gå alt for langt inn den. Dette her er et veldig spennende stoff, klordioksid som sagt, og kan ha desinfiserende virkning og er mer stabil på flere pH-områder. Men vi må komme oss til enden her. Det tar lang tid etter nå. Beklager det, men det er så mye artig kjemi å snakke om. F og G, der står det 208 gram per mol og 336 gram per mol. En kan, hvis den tar den differansen, eller deler på oksygenatomer, så ser den at det er altså 128, og det tilsvarer da 8 oksygenatomer.
Det er det som er differansen også. For det som skjer her da, det er at det stoffet E, som er bariumdiklorat, det spaltes opp i klorid- og perklorat-varianten, på den måten her. Noe klor går fra oksidasjonstall, det som inni her da, oksidasjonstall pluss 5, og opp til pluss 7 i perkloraten, og så er det noe som går fra pluss 5 og ned til minus 1 i kloridvarianten. Og for å få den her i balanse, så må vi da ha 4 bariumdiklorat, som blir til 1 bariumdiklorid og 3 bariumdiperklorat. Og da får vi riktige molare masser her med 208 gram per mol på bariumklorid. Barium var vel 137 pluss klor som er 71, og da ender vi der. Og ja, jeg gidder ikke å ta hele regnestykket, det får dere til. Det er litt detektivarbeid her for å finne fram til det. Jeg synes ærlig talt oppgaven her var gørvanskelig, men det er mye god kjemi her. Så, og vi har altså oksidasjonstall på klor, som sagt, helt ifra minus 1 her oppe. Og vi har 0 i klor. Vi har for så vidt da, ja, hva skal vi si her da? Det er jo egentlig klor med oksidasjonstall pluss 1, siden oksygen har minus 2. Ja, og så videre og så videre. Jeg skal ikke ta alle sammen. I ClO2 så har vi klor og oksidasjonstall pluss 4. Det er ikke noe oksidasjonstall som står i de vanlige tabellene, så den har også da en litt spesiell struktur som vi så på. Ok, men dette her var nok den tøffeste oppgaven på settet.